Historien og religionen må omskrives totalt. Det er det vi står foran, og det er det vi skal gjennom. Dette med å gifte seg er også et veldig feil ord. Må få et mye penere ord enn gifte seg. Høres ikke bra ut. Gift. Det må være noe mer kraftfullt som har med kjærlighet å gjøre. Kjærlighet og glede. Samtaler. Dybde. Sjel. Connections. Ingen forlater hverandre. Vi møtes igjen livet til livet til liv på kryss og tvers hele tiden. Det er bare en tid vi har sammen. Da skal vi leve åpent og ærlig sammen, alle sammen. Det er det det handler om. Vi møtes på kryss og tvers i alle kulturer, i alle land. En sjel, mange liv. Så vi må bare gi slipp på hverandre. Og sånn som sirklene går, så er det jo hakke tid. Kan ikke, vil ikke, alt dette her. Ikke sant? Eneste barnet kommer alltid inn, uansett. Og det passer som regel aldri. Samme er det med alt annet som kommer inn. Du må gi det tid, det som er riktig å tenke på. Sette det. Begynne med det viktigste først. Dette er det viktigste først. Dette er det viktigste først. Yes! Alt i naturen går i sirkler. Overtro, det er det fysiske himmelriket, det er overtro. Og det er galskap å tro at på fysiske legemets oppstandelse fra disse kistene som ligger der på dommens dag. Det er galskap, stopp det. Det handler om reinkarnasjon. Det er å oppstå på nytt i et legeme som barn igjen, og gå prosessen igjen, og utvide en bevissthet. Du starter med en bevissthet, og alt du løst fra minus til pluss, har jo utvidet bevisstheten din. Og sånn går vi og driver samfunnet videre fremover. Det er easy. Det er lett. Men du må stanse og korsfeste deres egen leder. Stenge ett sjel, en menneske ute. Det går ikke. Dere får det fullt mot dere. Dere må gå fra offerbevissthet til ansvarsbevissthet umiddelbart. Yes! Og livet er ikke lineært, som jeg sa. Det er sirkulært i 3-4 runder. Hver gang. Så Sankt Peter, perleporten, sitter mellom beina på damene og mødrene våre. Og sex er kunst. Vi skal nyte og ha det godt sammen og kose oss. Og det er det livet dreier seg om. Hjelpe hverandre, samarbeide, bygge hverandre sterke. Og det er det Ekspedisjon Polologer handler om. Det er å sette deg i sentrum i ditt eget univers. Gå inn og se på alle de flotte videoene som ligger på min nye YouTube-kanal, Roger That, Hegeland, King of Kings. Gå inn i dag, det beste innholdet, du får det helt gratis. Det er et innhold som er mye, mye mer av verdi enn alt annet du går og betaler for. Bruk tida di riktig, sett deg inn, subscribe til kanalen, klikk deg inn, så du er med og får all informasjon fremover. Dette er det nye, dette er Ekspedisjon Polologer. Det er dette som er fremtiden di, dette er fremtiden vår det handler om, og dette er det nye som skal inn. Følg med, yes, gå inn på, og følg på Instagram, følg på Facebook, følg på, på LinkedIn, og følg på Roger That, min nye YouTube-kanal. Gjør det nå med en gang, se på alle de andre kule videoene. Og 50-åringen er verdens største ressurs, for han er 20 år i sin andre runde, og det er en egen video om. Gå og se på den. Der gir jeg knallfin informasjon. Og for øvrig blir videoene mine sett av veldig mange mennesker. Det er veldig mange visninger på alle videoene, og stor interesse. Kom igjen! Yes! Rush it out! King of Kings! Yes! Nå tar vi topp! Da tar vi et telemarknedslag. Oi, yes! Og her med ny mote. Lag sånn. Yes!